Syndens lønn er død. Så Satan, han låner ut synd til deg. Han låner ut, sier, ah, skal du ha litt deilig i kveld? Skal du ha det litt deilig? Synde litt da. Du kan låne den av meg. Ja, å oh, ja, å, oh, oh, yes, yes. Å, oh, ja, jeg må synde litt. Å, oh, jeg må synde litt. Etterpå så sier Satan, hei! Den er min. Hva er det du har gjort da? Har du synda? Vet du hva? Da er du min! Du har synda! Og han begynner å anklage deg. Nå kommer ikke du til himmelen, nå kommer du til helvete, begynner djevelen å si. For syndens lønn er død, sier Bibelen. Og det betyr at vi går til helvete.